Det skal handle om beredskap, for Høyre har ikke politisk vilje til å øke den mest grunnleggende beredskapen vi har. Mat til egen befolkning, hevder Senterpartiet. De har lest Høyres alternative budsjett og konkluderer dermed at partiet ikke evner å prioritere den norske totalberedskapen. Ei heller i krisetid, som du sier til Nasjonen, forsvarspolitisk talsperson, og fra Senterpartiet, Bengt Fasteraune. Hva er det de ikke har forstått? Nei, altså vi har jo satset på beredskap lenge i Senterpartiet, og når vi nå leste da statsbudsjettet, så ble vi jo litt overrasket når vi ser at innenfor mat og matberedskap, så er det jo da nedtrekk på flere hundre millioner kroner når vi går inn og ser på selve budsjettet. Og samme så ser vi jo at de heller ikke ønsker å prioritere mat, og egentlig ikke regner det som en del av den beredskapen som vi skal ha i Norge. Og i tillegg så vi også en del på politi, hvor vi i Senterpartiet ønsker nå å styrke det desentraliserte politiet, som er helt avgjørende for å ha en beredskap i landet. Så det overrasker meg at Høyre var så defensiv på de tingene. Altså nedtrekk at det bevilget mindre penger? Bevilget mindre penger. Ja, Sveinung Stensland, stortingsrepresentant fra Høyre og justispolitisk talsperson. Du har forstått svart at Senterpartiet er på feil planet, men før vi går ut i universet skal vi ta det mest konkrete, nemlig dette matberedskap. Er det en viktig del av totalberedskapen? Absolutt. Matsikkerhet er viktig. Og vi styrte nå dette landet noen år, og matproduksjonen gikk jo opp. Det som Senterpartiet henger seg veldig opp i her, er jo det vil bevilge rundt 20 millioner kroner til å utrede et kornlager. Kornlager har jo vært veldig omdiskutert, og det er jo sånn at vi har ganske så stor kapasitet innenfor matberedskapen i Norge. Senterpartiet ser jo helt bort fra fiskeriområdet. Bare på fisk, og ikke bare oppdrett, men også villfanget fisk, så eksporterer vi 8 middager per nordmann hver dag. Altså hver nordmann kan spise middag 8 ganger hver dag av det som vi eksporterer på fisk, og det vil ikke de ta med en gang i regnestykket sitt. Så de gjør for mye ut av disse kornlagrene? Ja, vi vil si det absolutt, og det er større beredskap i Norge enn Senterpartiet legger opp til i sine argumenter her. Og det blir veldig søkt at, sånn som jeg oppfatter i Nasjonen, at fordi at vi ikke setter av 20 millioner kroner til en utredning av kornlager, så er vi mot matberedskap. Det er 20 millioner kroner. Det er kanskje 10% av det vil koste å bygge ut et matkornlager på 3 måneders forbruk. Så det er jo ikke et kornlager som en gang står der i dag, så svekket det beredskapen så mye da. Kornlager var bare et eksempel for oss, og det er jo et prosjekt på at vi ønsker å iverksette lagring av korn på sikt. Samtidig så ser vi jo det at de innfører en CO2-avgift som vil bety altså 400 millioner kroner i ekstra kostnader for landbruket. Og samtidig, men det har vel ikke så mye med totalberedskap? Nei, men det er klart det har jo noe med kostnad på landbruket, for skal du ha en beredskap i landbruket, så må vi ha en større selvforsyningsgrad. Og når Høyre da sier at det ikke er nødvendig fordi at vi har nok fisk, så er jo stort sett brorparten av det vi eksporterer, ikke sant? Det som går på oppdrettsfisk, det er jo da fôret på importert soja fra Brasil. Så det har jo ingenting med selvforsyning å gjøre, og det er jo det som er beredskap, at du er selvforsynt med mat i mye større grad enn i dag. Jeg hører både på dialekten og det som sier seg at det er liten forståelse for norsk fiskeri her. Altså, først av alt så er villfanget fisk en stor del av norsk fiskerieksport. Vi har hatt en eventyrlig makrellfangst i år med stor eksport. Masse sild som også er mat som er villfanget. Vi henter det på havet. Og det nevnes her CO2-avgift. Det er vel ingen som har gitt større sjokk til norsk matproduksjon enn Senterpartiet, som over natt kom med en grunnrenteskatt som har satt hele kysten på hodet. Skal vi bevege oss tilbake til beredskapen, tror jeg? Men her brukes argumentet at vi innfører en CO2-avgift på landbruket, samtidig som vi stemte for store deler av landbruksoppgjøret, som var en massiv økning i støtten til landbruket i år, så trekker jeg frem da en CO2-komponent. Og vi skal jo huske at klimapolitikk er jo en del av norsk beredskap, og jeg vil tro at Senterpartiet jo ønsker å oppnå det felles klimamålet. Nå er vi snart ute i verdensrommet, hører jeg, med alle argumentasjoner, så vi beveger oss tilbake til totalberedskapen her. Og du var også innom dette med politi, Fasteraune, og hva var problemet ditt der før jeg stoppet deg? Altså, det som er den store forskjellen på Senterpartiet og Høyre når det gjelder politi, det er jo det at vi ønsker jo nå å opprette flere stillinger ute i distriktene. Vi ønsker å også da åpne opp flere lensmannskontor, og selv om da Høyre sier at det gir ingen beredskap, så velger
velger de da å si nei til de tiltakene som ligger inne i vårt budsjett. Og det betyr jo i prinsippet at de bruker flere hundre millioner mindre. I tillegg så har de et sånt ABE-kutt, et sånt jevnt kutt over hele fjøla, som gjør at det er nesten 400 millioner mer eller mindre på budsjettet til Høyre enn det det er til Senterpartiet. Ja, dette er jo veldig spesielt. Vi overtok et politi og en beredskap i krise. Vi har oppfylt alle anbefalingene fra Gjørv-kommisjonen. Vi har gjennomført en politireform. Vi nådde målet om to politiansatte per 1000. Vi har i tillegg økt 2500 operative stillinger i politiet. Politibudsjettene er økt nærmere 4 milliarder, og vi har brukt 5 milliarder kroner på ytterligere investeringer i politi. Vi har fått på plass 3 nye beredskapshelikopter, nytt beredskapssenter på Taraldrud. Nå må du snart få puste. Ja, men vi har virkelig bygd opp politiet, og politiet har hatt så mye penger, de har ikke klart å bruke dem opp. I fjor så hadde de over 1 milliard i underforbruk, året før 1 milliard i underforbruk. Så dette her er egentlig bare sludder. Og hvis du er opptatt av rikets sikkerhet, så kan du stemme for et av forslagene våre som er fremme siste uke, nemlig om å skjerpe rikets sikkerhet. Man har pekt på en masse ting. La oss bare ta politiet. Nei, altså, han nevner jo da ingenting om det som vi er opptatt av, og det er å styrke politiet ute i distriktene. Det nevner han ikke helt tatt. Ja, men da handler det om reisevei, hvor vi har politiet, hvor vi ikke har politiet, og hvorvidt det sentraliseres. Det regner seg. Altså, i en sånn krisesituasjon som vi er i nå, så er det helt avgjørende at vi har et styrket politi ute i distriktene. Politiet samarbeider i dag med å løse oppdrag sammen med Forsvaret på olje- og gassinstallasjoner. Akkurat som det har vært bestandig, så er det altså ute i distriktene som Høyre kutter dramatisk, og de bruker altså 375 millioner kroner mindre i sitt budsjett enn det vi legger opp til i regjeringen. Det er jo veldig rart at politiforbundets ledelse i VG for et par uker siden var ute og ropte varsko her, fordi jeg vil bygge ned politiberedskapen, spesielt i sentrale områder. Jeg vil bygge ned politiet for å lage nye politikontorer som ingen vil ha. Vi trenger politi som er ute og ruller på veien, ikke politi som sitter i kontorer. Det er nesten ingen som vil ha disse kontorene som Senterpartiet drømmer om. Og i tillegg så er det sånn at vi har responstidkrav. Under vår regjering så ble responstidkrav på alle tre nivåene ble oppfylt. Så dette her stemmer ikke. Men vi må gjerne holde på med symbolpolitikk og nostalgi om gamle dager, men vi har bygd et moderne politi som møter nåtidens kriminalitet. Vi kom oss ikke ut inn i verset. Kanskje vi burde gått inn i beredskapsbua. Sveinung Stensland, stortingsrepresentant fra Høyre. Bengt Fasteraune, stortingsrepresentant fra Senterpartiet.